Da skal vi se på oppgave 2. Og det er et firma som skal ha en database over sine selgere, kunder og varene de ulike kundene har kjøpt. Og firmaet selger varer som er klassifisert innenfor ulike varekategorier. Og de ulike kategoriene er identifisert med kategorikode, og figuren her viser relasjonene i koblingsvinduet som de skal være. Vi skal opprette tabeller med primærnøkler og femnøkler og sette inn testdata. Og passende testdata er vedlagt oppgaven som tekstfil som du kan importere i databasen. Og i tabeller med fremmednøkler så kreves at tabellen med relatert primærnøkkelklone allerede har data. Det vil si at de her er fremmednøkler til de tabellene der. Og for at du skal koble dem sammen så må de her være utfylt først. Men for å få importert inn i databasen så må vi først ha den mappa der. Den åpner vi opp og pakker ut. Og vær obs på hvor den blir pakket ut hen. Så når den er pakket ut, så går vi på eksterne data i en ny databasefil. Ikke samme som oppgave 1, selvfølgelig. Fra fil og tekstfil. Blar gjennom til vi finner mappa, og så begynner vi med en tabell. OK. Og så spørs hva er skilletegn? Jo, her er det semikolon som er skilletegn. Går på neste og ser at det stemmer. Vi kan velge å skrive inn feltnavn her, men vi kan også endre det når vi har fått inn tabellene. Og så kommer det her. Hvis vi lar Access legge til primærnøkkel selv, så får vi et nytt ID-felt. Men hvis vi velger primærnøkkel selv, så får vi velge det feltet vi vil skal være primærnøkkel. Og importere til tabellkunde og fullfør. Da har vi fått en tabell. Og så fortsatte vi sånn med de andre. Ser at skilletegnene kommer der vi skal ha dem. Og velger jeg primærnøkkel selv. Så tabellordrelinje. Og så spørsmålet, vi kan ikke velge mer enn en. Så da kan vi ta ingen, så kan vi legge dem inn etterpå. For i tabell ordrelinje så skal vi ha 2. Og så har vi poststed. Så suser vi oss bare fort gjennom importen av de tabellene. Tabell selger. Nå var vi på vare. Og varekategori er da siste
sånn. Sjekker vi at vi har alle 7 tabeller. Og så går vi inn og endrer der det står felt. Og da skal vi skrive inn feltnavn og samtidig sjekke at datatypen har, eller at det er en datatype som passer bra med det feltet inneholder. Ordinato står som dataklokkeslett. Cellenummer og kundenummer. Og i kundetabellen nå så ble kundenummer lagret som tall. Så det lar vi fortsatt stå som tall der. Her kan vi fordel skrive en stjerne foran, sånn at vi ser at det er sekundærnøkkel. Og nå skal begge de her to være nøkkel. Da markerer vi begge to. Og det kan enten gjøres ved å markere og dra, eller holde inn kontroll. Så trykker vi på primærnøkkel. Og antall vil jo alltid være tall. Postnummer og sted kan begge to være tekst. Og cellenummer kan være navn, nei, tall. Og navn som tekst. Og her på i varetabellen er det flere som har fått problemer i ettertid, fordi det feltet som heter pris kommer inn automatisk som kort tekst. Og da har vi fått problemer når vi skulle finne varer mellom to forskjellige tall i spørringen, hvis vi ikke gjør om det er tall eller valuta her. Så får vi melding om at størrelsen er feltet endret til kortere lenge. Det vil si at feltstørrelsen er kortere på tallet enn kort tekst. Og det er ikke den farligste feilmeldingen de får da. Sånn, da har vi sjekket at alle har navn og feltstørrelse. Så legger vi inn alle tabellene. Og så kan det være en fordel å legge det likt som det er i oppgaven. Da blir det lettere å legge inn de relasjonene. Og så er det bare å begynne igjen inne. Sånn, da har vi relasjonene på plass. Det gikk uten feilmeldinger. Og vi har alle tabellene på plass. Og da
kan vi begynne med spørringen. Og da skal vi først lage spørring som viser all informasjon om kundene. Så da går vi på opprett spørringsutforming og legger inn kundetabellen. Og vi skal vise kundenummer, navn, gateadresse og postnummer. Sånn. Så har vi neste spørring. Da skal vi lage en spørring som viser kundenummer og navn for kunder som har navnet bokstaven Q. For vi har jo Equinor, nå har vi ikke noen flere med Q i navnet. Men vi skal vise alle som har bokstaven Q i seg. Og for å få til det, så se kundenummer og navn. Da tar vi like, og så setter vi stjerne, Q og stjerne. Og stjerne, det er jokertegn, som vil si at det kan være et vilkårlig antall av hvilket som helst tegn, både før og etter Q. Hvis andre bokstaven skulle ha vært Q, så har det satt et spørsmålstegn foran Q og stjerne etterpå, for spørsmålstegn er jokertegn for ett vilkårlig tegn. Sånn. Og så skal vi lage en spørring som viser varenavn og pris for alle produkter som koster mellom 500 og 1000. Og her begynner de å få problemer hvis dere ikke har gjort om prisen til tall, altså til tekst. Altså hvis dere hvis prisen fortsatt har stått som tekst i tabellen. Så vi legger inn vare. Vi må ha varenavn, vi må ha pris. Det skal også sorteres på stigende. Så har vi vilkåret. Det er to måter å skrive på. Enten kan vi skrive større enn lik 500, and mindre enn lik 1000. Det er en måte å gjøre det på. Det skal også gå an å skrive between 500 and 1000. Og når de har skrevet inn det og flyttet til et annet felt, hvis de da får hermetegn rundt, så vil ikke Access kunne forstå at det er tallene snakker om. Så er det over på E, og der skal prisene i varetabellen E uten moms. Så nå skal vi lage en spørring som viser varenavn og pris for alle varer som koster 500 eller mindre. Og vi skal også ta med pris inkludert moms og sortere på varenavn i stigende orden. Så vi legger igjen inn varetabellen. Vi skal ha varenavn og pris. Og foran her skulle det stå uten moms. Det skulle sorteres på stigende varenavn. Så kunne vi sjekke at det fungerer først. Og så skulle vi ha alle på 500 eller mindre. Sånn. Og så ser vi her at den her er ikke lagt inn med desimaltall, og det er noe i importeringen der, for noen gang så fungerer det, og noen gang så fungerer det ikke. Og det er jo uavhengig om de endrer det til desimal og så videre. Så skal vi ha prisen med moms, og det er da pris gange 1,25.
Da ser du at du vil få litt feil her i forhold til hva som står i løsningen. Så har vi neste, hva koster den dyreste varen? Da fortsatt varetabellen, fortsatt pris, og der var overskriften dyreste vare. Og vi skal vise den dyreste, altså maks. Legg inn totaler og velg maks. Så skal vi lage en spørring som viser varenummer og varenavn for varer som ikke har vært solgt. Det er da en sånn is-null-spørring igjen. Da må vi ha tabellvare og ordrelinje. Så vi skal vise varenummer og navn for varer som ikke ligger her. Så vi skal ha varenummer og varenavn og varenummer herifra. Vilkår is 0 for varenummer under tabellordrelinje. Og vi markerer linja, høyreklikket, sammenføringsmetoder og punkt 2, som forklart under oppgave 1. Kjører, og vi får frem de fire varene som beskrevet i oppgaven. Så er det oppgave H. Der skal vi vise kundenavn, ordrenummer, ordredato, selgernavn for alle ordre hvor kundenavnet er Equinor ASA. Da må vi ha kunde, ordre og selger. Så vi skal ha kundenavnet. Vi skal ha ordrenummer, ordredato og selgernavn. Og vi skal vise alle kundene som er heter akkurat Equinor ASA. Her hjelper ikke bare å skrive EQ, for vi har ingen som heter bare EQ. Hvis du skriver EQ stjerne, så hvis vi da har en kunde som heter i quality eller noe i den dur, så vil den også komme opp. Så hvis jeg spør at det er en spesifikk kunde, så må de skrive ut hele navnet. Så har vi I. Der skal du lage spørsmål som viser kundenummer, navn, ordrenummer, varenummer, varenavn, antall pris og totalpris for alle varelinjer. Og ta en sånn spørring som gjerne kunne bli brukt til en rapport senere. Det var ikke det i denne oppgaven her. Da. Så vi må ha med kunde, vi må ha med ordre, ordrelinjer og vare. Og det første feltet som står er kundenummer. Og navn, deretter ordrenummer og varenummer, varenavn, antall, pris, og så har vi tillegg en total. Og det er da antall ganger pris. Kjører den og ser at den er lik som i løsningen. Da
Da vi på siste, og den spørringsvis er sumvareverdi for hver ordre. Og det er enklest å ta utgangspunkt i spørringen over. Nå var det jo flere som hadde problemer med den. Spørring i. Men da går det på en måte an å gjøre den på nytt. Og finne summen. Altså du legger bare inn ordrenummer, du legger inn antall og pris, så lager du din beregninga, får totalsummen, og så summerer du den etterpå. Men skal vise den på grunnlag av spørring i først. Da skal vi ha ordrenummer, og vi skal ha totalen som vi laget i sted. Vi må også legge inn totallinja, gruppere etter og sum. Men jeg kan prøve å vise sånn kjapt hvordan man skal gjøre det hvis man ikke fikk det spørring i. Det vi da hadde inn i spørring i, så husker vi må ha i hvert fall ordre og ordrelinje og vare. Det hender faktisk å holde med bare ordre og vare. Vi prøver det. Ordrenummer i hvert fall. Pris og antall. Totalt sum, pris ganger antall. Og så ser vi om det fungerer å gjøre sånn. Det gjorde det ikke. Men da tar vi total der. Så prøver vi på den måten. Der har fått knota litt til, og det holder å ta inn ordrenummer, og så skriv. Gruppere etter der, altså uttrykk, altså total sum, pris gang antall, hvis dere ikke hadde fått det, spørring i. Da kommer de fram til samme resultat. Da har ikke lov å ha punktum i navnet. Sånn. Og det var hele oppgave 2. Og når de hadde gjort det, så skulle de levere begge to i SIPA-mappe. Og da markerer de begge, høyreklikket, send til komprimert SIPA-mappe. Og det skal fungere det skal fungere på Mac også. Da vil begge to ligge der. Og da laster de bare opp denne mappa i Canvas.